Ja, da kjører vi da. Oppsummering av 2023. Hvor skal vi begynne? Det året her har vært, den sesongen her har føltes ut som, som 3 år. Det startet jo med seriestarten ble utsatt. Veldig spesielt da alle tenkte at vi var ferdig med korona etter flere år. Med masse usikkerheter, så blir det en utsettelse der, og det blir jo en del fram og tilbake i media, og det mellom klubbene litt grann også, Strømsgodset. Men vi klarer å få spilt den kampen da, til slutt. Ja, og da ble jo den første seriekampen ble jo en bortekamp mot Viking, som egentlig var da andre serierunde, eller som var andre serierunde, men vår første kamp. Som også blir en spesiell greie med Martin Ove Roseth, som må ut og er veldig dårlig. Ja, det er jo et bakteppe her med at vi starter jo sesongen og føler at vi er rigget til på en bra måte. Vi har tatt 2 fjerdeplasser og går inn i en sesong hvor vi føler at vi skal ta ytterligere steg. Og kanskje da et håp om oss å kjempe om medalje i slutten av sesongen. Derfor så gjør vi et grep som kanskje mange gjør litt morsomheter ut av, at vi rekrutterer ganske mange smittstoppere. Men det mange glemmer da, er at vi spiller med trebakslinje, og da må vi ha dobbelt dekning på alle posisjoner, og da blir det 6 stoppere da vi startet sesongen med. Men så begynner det å balle på seg allerede i første serien mot Viking, og det er at Martin Ove Roseth får en hodeskade helt ut av det blå, og blir satt ut i lang, lang tid. Men så klarer man å vippe mange viktige kamper i sin favør. Akur Adams blir matchvinner hjemme mot Godset på overtid, i det som var den opprinnelige seriestarten. Vi slår Molde hjemme. Vi slår Bodø/Glimt i semifinalen i cupen. Og så får vi et vanvittig drama på Intility, hvor vi snur kampen mot Vålerenga. Ja, det er gode minner, og det vil være gode minner i lang, lang tid fremover. Spesielt kampen på Intility. Det var fantastisk, den følelsen av på en måte vi sammen avgjør den kampen, og det er akkurat Kore som får gleden av å gjøre det. Avgjør den kampen helt på slutten der, og vi vinner den kampen. Og det er noe spesielt med å vinne på den måten på bortebane i Løvens hule, også rivalen. Og på en måte all den feiringen i etterkant, som er veldig spontan da, selvfølgelig, for sånne ting kan man jo ikke planlegge. Det er herlige minner å ta med seg resten av livet, egentlig. Samme selvfølgelig også da med semifinaleseieren i cupen over uslåelig i anførselstegn Bodø/Glimt, som sikret da en historisk cupfinale på våren i mai for LSKs del. Og det ble jo en stor, stor happening, fantastisk ramme rundt finalen og oppladningen i Lillestrøm by, men selve kampen ble jo en nedtur. Ja, først og fremst så kom vi jo til cupfinalen gjennom å vinne mot det som har vært Norges beste lag by far de seneste årene, og vi gjorde det på en overbevisende måte her hjemme på Åråsen, og det var så fantastisk å oppleve at man er så solide mot et så solid lag da. Og vi går inn i cupfinalen med store forhåpninger. Nå visste vi jo at Brann hadde hatt mye av den samme reisen som vi hadde første året, hvor det var masse selvtillit i lag og masse fine spillere som utvikler seg i riktig retning. Vi visste at det ville være en hard nøtt å knekke da. Vi var nok litt på formdupp kontra dem som var liksom på veldig oppadgående form og still going strong når de kom inn i cupfinalen. Så på den måten så hadde vi noen skader i tillegg som gjorde at det, som på papiret så det ut som kanskje de var noen favoritter der. Men allikevel en cupfinale som alle, jeg tror hele Norge, tenkte på var folkets cupfinale med 2 supportergrupperinger som er blant de beste i landet, ikke sant? Våres er jo selvfølgelig de beste. Vi kom til cupfinalen, og jeg synes at byen, supporterne var fantastiske. Vi klarte å liksom skape en fantastisk stemning i en sommercupfinale. Første gang vi har vært med på det, så det var en opplevelse i seg selv. Så byen fikk jo en byfest nummer 2 da, kan man si, som kom tidligere enn den opprinnelige byfesten. Og jeg synes man fikk veldig mye ut av det, til tross for at det ble sølv i cupfinalen.
En som jevnlig skårer utover både vårsesongen og sommersesongen Akur Adams, som toppskårer i Eliteserien da han blir solgt til Montpellier for en rekordsum i LSKs klubbhistorie. Fortell litt om salgsprosessen rundt Akur Adams. Nei, det var jo sånn at når vi hentet Akur, så var det ikke gitt at det skulle være en 50-millioners mann. En kort tid etterpå, for det var relativt kort tid fra han kom til han dro i fotballmålstokk. Han hadde en fantastisk fin utvikling med trenere som har jobbet riktig med han over tid. De har jobbet med de riktige tingene, kan du si. Han har blitt en bedre avslutter, han har en høyere arbeidskapasitet, han har en større forståelse for pressbildet og så videre. Og det sammen med det fantastiske potensialet som man så da, som veldig mange så på slutten av Sogndal-karrieren, men vi var der tidlig og lojaliserte den sånn at vi fikk den når han på en måte var på vei ut. Det potensialet som lå der, det fikk han ut. Og den prosessen som pågikk da var at det var veldig mange klubber som var interessert i den, og vi satte prislappen veldig høyt. Det gjorde at det var relativt få som til slutt, kan du si, sto hele løpet ut, og Montpellier trakk det lengste strå da, til slutt. Og slik det ser ut per i dag, så tror jeg det er et lykkelig valg både for han og for oss. Mange var på sommerferie da bomben smalt. Geir Bakke gikk fra Lillestrøm til Vålerenga over natta. Jeg kan ikke registrere at en lignende overgang har skjedd i noen andre ligaer heller i moderne tid, fra den ene erkerivalen til den andre midt i sesongen. Hvordan var det? Det er klart at jeg fikk jo litt mer tid enn omgivelser å bearbeide det, i og med at det hadde gått noen dager, og det hadde skjedd noen uker før som egentlig jeg så som avklart, og at Geir skulle fortsette i LSK, og så skjer det noen uker etter, og da skjer det relativt fort når det skjer, men jeg får nok tid til å bearbeide litt. Men selv om man får tid til å bearbeide, så er det jo på en måte noen ganger man trenger litt lengre tid også for å liksom bearbeide skikkelig. Og den dag i dag så opplever jeg det som veldig rart og surrealistisk egentlig. Så går det litt over 4 måneder, så rykker Vålerenga ned med Geir Bakke. Hvordan tror du han selv ser på valget han tok med det som bakteppet? Det er vanskelig å si. Etter at Geir valgte å gå til Vålerenga, så har jeg hatt kontakt med han opp til flere ganger. Så Geir er et menneske, og et menneske som jeg kommer til å ha kontakt med resten av livet. Men jeg sa jo til han tidlig at jeg kommer aldri til, så lenge han er Vålerenga-trener, og unna ham noen seire. Det gjør jeg ikke. Så når de rykker det nå, så er det spørsmål om jeg synes det er ålreit. Det er litt sånn to sider av den saken, fordi du ønsker på en måte de to oppgjørene, men så ønsker du egentlig ikke Vålerenga noe godt heller. Nå var det mange som gnei seg henne over at LSK rykket ned i 2019, og det var mange blå som gjorde det, så da får de eventuelt kjenne litt på hvordan det føles da. Men det store og hele, du driter videre. Jeg driter i det, det er helt riktig. Det driter jeg. En periode der så var jo du også da trener og sportsjef. Hvordan var den kombinasjonen, føler du? For det første så er det en helt sinnssyk, også det var surrealistisk at Geir gikk til Vålerenga, men det er jo surrealistisk å stå der selv også som trener i Eliteserien. Nå har jeg tross alt en stilling og hatt det i mange år som på en måte er lederen til trenerne. Men det er noe ved å stå på sidelinja der på Åråsen, med det trøkket som er der, og på en måte du er så nærme det som skjer i løpet av 90 minutter, og kjenne på det, i tillegg til alt som har skjedd og det ansvaret. Jeg hadde gjort det samme igjen, for jeg mener det var en riktig beslutning å gjøre i den korte perioden. Igjen, fordi man ikke ønsket å kaste inn noe relativt ukjent inn i en dynamikk hvor vi som klubb sto støtt
og stabilt. Vi var ikke en klubb i kan du si oppløsning, som man ofte opplever med en klubb som ligger på nedrykk, og man sparker en trener for å prøve å holde plassen. Man har ikke den desperasjonen. Det var en spillergruppe som var oppe og sto, det var en klubb som var oppe og stå, og da er det riktig å ikke hente inn noen som skal endevende på alt, for eksempel midt i sesong. Så vi kjøpte oss litt tid ved å gjøre det, og det var en fantastisk opplevelse. Jeg opplevde utrolig mye støtte fra folk og publikum og klubben. Og så har vi jo et fantastisk støtteapparat som sto på og så til de grader i den perioden, sammen med en spillergruppe som viste at de klarte å håndtere endring. Og også en veldig rar situasjon for dem å ha sportssjefen sin som hovedansvarlig trener i det daglige, men jeg tror det gikk veldig bra også på grunn av at de hadde et støtteapparat der som kjenner dem godt, og jeg er jo ikke en person som hjemme er inn på kontoret, så de kjenner ansiktet mitt fra før, og vi gjorde dette sammen. Så kommer Erik Bakke inn, og så blir det jo seier for han i debuten bortimot Godset, og så to viktige hjemmeseiere mot Rosenborg og Vålerenga, som gjør at man for første gang da vinner begge oppgjørene, både mot Rosenborg og Vålerenga, og ikke minst selvfølgelig Vålerenga-kampen som det mest spesielle øyeblikket kanskje denne sesongen, da, når Geir Bakke kommer tilbake til Åråsen. Ja, det er jo lett å glemme, med tanke på de forhåpningene som var før sesongen, så er det jo lett å glemme at den sesongen her har det skjedd ufattelig mye, og hvis det er noe mening med det logiske å drive en fotballklubb hvor man på en måte har solide trenere og har solide ansatte i alle ledd, når du plutselig mister to kjempedyktige trenere, så gjør det noe med på en måte resultaten og det at man kanskje ikke får ut det fulle potensialet. Da kan man si at en sjetteplass, sjuendeplass ikke er godt nok og er langt fra der man vil være. Jeg mener at vi har utviklet klubben videre, men så er det noe logisk med at vi havner der vi havner på grunn av alt som har skjedd i sesongen. Når vi ser da tilbake til hvordan vi har vunnet, som du sier, mot Rosenborg, vi har vunnet mot Vålerenga begge kampene, så jeg har ikke opplevd det. Jeg har jobbet i klubben i 12-13 år, aldri opplevd det, og jeg kan ikke huske egentlig som supporter heller. Det har ikke skjedd før. Nei. Og da er det grunn til at jeg ikke husker det. Og det er selv om Rosenborg er nede nå med tanke på hva de har vært i mange, mange år, da, så er det fortsatt en klubb som mobiliserer kraftig når de møter oss. Samme med Vålerenga. Vi får ingenting gratis når vi drar på Lerkendal. Vi får ingenting gratis når vi drar på Intility, men vi tar 3 poeng. Og det er en fantastisk opplevelse. Og når vi plusser på med å oppleve cupfinalen i den samme sesongen, så er det etter min mening en helt godkjent sesong ut fra det nivå vi har kommet opp på. For vi skal strekke oss. Vi skal tørre å strekke oss og tåle at folk strekker oss. Men vi må også ivareta og ta vare på de gode øyeblikkene vi har opplevd, da, og de gode resultatene vi har fått i enkeltkamper her. Og totalt sett som gir oss en ganske høy poengscore også i Eliteserien 2023. Og så har man solgt veldig mange spillere, noe som medfører at LSK vil levere tidenes største overskudd etter denne sesongen her. Hvilke tanker gjør du deg rundt veien videre, spillere som skal komme inn, hvor mye penger som skal brukes, hvor mye som skal satses, og så videre? Ja, det er jo sånn at det kommer ikke supportet til en stadion fordi klubben kun gjør det bra økonomisk. De har ikke banner hvor det står heia, god økonomi, liksom. Men det er så utrolig viktig, det vet alle som driver fotballklubb, det vet alle som har fulgt LSK i så mange år, at vi hadde så vidt til pålegg på brødskiva og strømregning, og nå sitter vi i en situasjon hvor vi har sikret klubben en god sportslig satsning i mange år fremover, så lenge vi forvalter de pengene riktig og porsjonerer det riktig. Så jeg mener oppriktig, og ikke bare som sportssjef, men hvis jeg skal prøve å være veldig objektiv her, at klubben sitter i en situasjon hvor den kan være med å kjempe om medaljer i Eliteserien i årene fremover. Er ikke sikkert det skjer til neste år,
kan håpe på det, men det ikke sikkert det skjer. Men de neste 3-4 årene, hvis vi forvalter pengene riktig, så vi der og lukter på medalje. Og da skal vi klare oss å få det til også. Hvis vi gjør de riktige beslutningene, hvis vi forvalter og investerer pengene på riktig måte. For det ikke noe tvil om at vi har tømt varelagret vårt nå for spillere og talentfulle spillere. Vi må få inn nye, og vi skal gjøre det nå. Men jeg vil kalle det kontrollert styring. Vi er nødt til å holde styringen på hva vi skal gjøre. Vi kan ikke bare kaste bort penger på dyre og kostbare investeringer uten at vi nøyaktig i vurderingene våre. Og det har tatt litt tid, men vi helt sikre på at vi har pekt oss ut noen spennende spillere fremover som skal være med sammen med de vi skal ha med fremover her og bære dette laget videre. Så alle som glad i LSK skal være trygge på at vi skal lage noen fine høydepunkter her de kommende årene. Hva ditt ønske for 2024? Det at det ikke krig i verden, og at LSK gjør det så bra at alle som glad i LSK får det de drømmer om.